Joyce Travelby er en annen sykepleieteoretiker som har betydd mye for både utdanning av sykepleiere og sykepleiepraksis her i Norge. Hun er psykiatrisk sykepleier og jobber hele tiden som det, og er nok hennes teori preges av det. Hun har fokus på det mellommenneskelige forholdet i sykepleie. Det tittelen på hennes bok som kom i 1966. Hun vektlegger spesielt den subjektive opplevelsen av helse, og hvordan den personen skal takle å være syk. Hun er inspirert av eksistensiell filosofi, særlig Søren Kierkegaard, og av humanistisk psykologi som Viktor Frankl og Rollo May. Travelby prater ikke om pasienter, hun prater om personer og mennesker. Og hun sier at hver person er helt unik. Hun sier samtidig at vi som mennesker, vi har lidelse, er en del av vårt liv. Så lenge vi bryr oss om noen og noe, så kan vi også, er lidelse nært forbundet med det. Men hun sier samtidig at vi har tilbøyelighet til å søke mening i møte med lidelse, sykdom og smerte. Det blir opplevelsen av å føle at den har en verdi og er betydningsfull for andre, blir en viktig del av den søkingen etter en mening. Travelby sier da utifra dette at behov for sykepleie, det er når en person opplever et problem eller er i en krise. Og når denne situasjonen kjennetegnes av lidelse eller mangel på mening. Utifra det så er sykepleiens mål og hensikt å hjelpe personen til å mestre og finne mening i de erfaringer som følger med lidelsen og sykdommen. De skal ikke mestre sykdommen, men å mestre og takle den situasjonen de har kommet i. Det er det vi skal hjelpe dem med. Vi skal hjelpe dem til å akseptere at vi som mennesker er sårbare, men vi skal samtidig være med og prøve å bevare håpet. Uten håp så da blir det jo ingen mening. Da vil vi ingenting. Så det sier at styrke menneskets opplevelse av verdi og egenverd, og det å fokusere på håpet. Hun sier at håp, det øker mestring. Og hun sier det slik, håp er en mental tilstand karakterisert ved ønske om å nå frem til eller oppfylle et mål, kombinert med en viss grad av forventning om det som ønskes eller etterstrebes ligger innenfor det oppnåelige. Dette gjør jo at selv om du er veldig dårlig, så er det viktig å fokusere på håpet. Og det hun sier i forhold til det som kjennetegner det, det er blant annet at det er avhengig av andre. Vi er avhengig av å tro på at andre vil hjelpe oss. At vi er en del av en helhet. Vi må ha det litt fremtidsorientert. Selv om du er alvorlig syk og skal dø om en kort tid, så må du allikevel varme og håpe på hvordan opprettholde håpet den siste tida. Blant annet gjennom å se hva kan du oppnå i morgen, i overmorgen. Hva er det du ønsker, hva er det du drømmer om? Muligheten til å velge om noe du har lyst til å gjøre. Noe som kan på en måte bidra til at du virkelig har lyst til å håpe. Utholdenhet i den situasjonen du har, og mot til faktisk å håpe. Håp er en indre anliggende som hver enkelt må lete etter i seg selv, men vi kan bistå med å prøve og at den skal finne det håpet i seg selv. Oppsummert så kan si at hennes definisjon, hun definerer sykepleier slik. Sykepleier er en mellommenneskelig prosess der den profesjonelle sykepleier hjelper et individ, en familie eller et samfunn med å forebygge eller mestre erfaringer med sykdom og lidelse, og om mulig å finne mening i disse erfaringene. Og igjen, det er ikke å finne mening i sykdommen og i situasjonen, men i mening i tilværelsen og den erfaringen, at du får noen gode erfaringer i den situasjonen du er i. Når det gjelder hvordan sykepleien skal møte mennesket, så har Travelby fokus på kommunikasjon.
Kommunikasjon vårt viktigste hjelpemiddel, for henne sykepleiekommunikasjon. Hun har inspirert veldig mange etterpå til å skrive mye om kommunikasjon og kommunikasjonsteori. Selv så prater hun mye om det å etablere et menneske-til-menneske-forhold. Det å starte et møte for å bli kjent med hverandre, så å gradvis bli enda mer kjent med den, bli utvikle empati for hverandre, sympati, og så en gjensidighet i det forholdet, sånn at den har tillit til hverandre. Travelby prater også mye om å bruke seg selv som en terapeutisk i samhandlingen med pasienten. Det vil si at terapeutisk jo behandlende, så da jeg som person bruker meg selv som behandlende, og da jo kommunikasjon det viktige midlet som hun har. Og tenk på at her det jo ord som lidelse, mening og håp, og da det jo viktig hvordan på en måte jeg kan bruke det terapeutisk i møte med pasienten. Hun har også en trinnvis tilnærming, sier at vi må observere pasienten, kartlegge situasjonen, så må sykepleien få bekreftelse eller avkrefte sine antagelser. Og her igjen at kommer kommunikasjonen fram, har jeg tolket pasienten riktig? Fortelle hva jeg har sett og hørt og tolka, og ta det opp med pasienten. Så man vurderer om egne muligheter til å møte da pasienten eller menneskets behov. Det jeg som skal hjelpe, eller det noen andre som må inn her, eller vi flere som må inn? Så legges en plan med valg av metode, tidspunkt for møtene, alternative måter å møte pasienten eller menneskets behov på, og situasjon på, og så i etterkant evaluere situasjonen.